Ok, vi kjører på videre her med koordinatsystemet. Vi tar en oppgave til, kalt den for oppgave 3. Og den ligner på den forrige oppgaven. Finn koordinatene. Til punktene A til G i koordinatsystemet. Til venstre. Og for at du skal kunne gjøre den oppgaven, så må jeg nødvendigvis merke av de punktene. Da kan vi ta ett der. Kall det for A. Ett der. Kall det for B. Ett her. Kall det for C. Ett der. Kall det for D. E. F. Og til slutt G. Lykke til!